Hallo, folkens, og velkommen til Planet Coaster. Vi skal starte en helt ny serie her på Planet Coaster. Jeg har spilt det her spillet før, men det er veldig, veldig lenge siden. Da ble det bare en episode, dessverre. Det var spillet i beta. Men nå skal vi ta oss og prøve oss. Jeg har lyst til å prøve å få til en skikkelig park. Vi skal spille Challenge Mode, som på en måte er litt sånn karriermessig. Du starter med nesten null, og så må du på en måte bygge deg oppover. Du må tjene deg penger for å kunne utvide parken. Altså, det spillet her går ut på at du skal bygge din egen fornøyelsepark. Man kan velge forskjellige biomes, som det heter. Litt sånn hvordan det skal se ut i området rundt parken. Jeg tenkte det kunne vært kult å prøve City. Jeg vet ikke hvordan det helt ser ut, men jeg har lyst til å prøve det bare for å se hvordan det blir. Vi tar oss og velger den. Vi må ha et navn på parken, og jeg tenkte litt, og uten å overkomplisere så veldig mye, så fant jeg ut, jeg har lyst til å kalle det her Eventyrparken. Eventyrparken. Vi gjør det veldig enkelt. Jeg kommer til å spille på medium, som sagt. Det er lenge siden jeg har spilt det her nå, og jeg har aldri stått med sånn veldig mye inn i spillet. Jeg har spilt en del Planet Zoo, som er et lignende spill, bare der bygger man dyrepark. Samme utviklerne. Gjerne sjekke ut det. Jeg har hele to serier ute på kanalen om Planet Zoo, for de som er interessert i det. Men det går litt ut på det samme, så forhåpentligvis er noe av styremekanikken likt av å si på den måten. Men vi starter på medium, og så ser vi hvordan det går. Så vi trykker bare start new, og så begynner vi. Så hele poenget her er det som sagt at man skal bygge sin egen fornøyelsepark, så man skal tjene penger på etter hvert, det vil komme gjester inn, og så videre, og så videre. Så vi får ta det litt sånn etter hvert, og så får jeg satse på at jeg klarer å sette meg inn i det. Nå ser du at det allerede er på vei gjester inn i parken her. Derfor trykte jeg her nede på pause, slik at ikke de skal komme inn her, for da tror jeg ikke de blir så veldig fornøyde. Ok, noe som jeg allerede ser er litt forandret, i hvert fall som jeg husker, er at det er ikke noe inngang her. Eller man har de her, men det er ikke noe sånn inngang. Så det er mulig vi må sette det opp selv. Så vi skal ta og se litt nede her. Hvis vi går på shops and facilities, og så tror jeg det skal være noe som heter Entrance, Park Entrance. Der har vi det. Så her er jeg rett og slett ferdiglaget Entrance. Det er ikke alle vi har råd til. Sånn som den koster 8520. Og vi har bare for mye penger. Så vi må rett og slett... Kanskje den der kan være Guy Fairytale Market Park Entrance. Siden vi liksom skal... Jeg vet ikke om jeg tenker ikke kjøre bare eventyrtema på en måte, men litt må vi jo ha siden det heter Eventyrparken. Men i hovedsak så tror jeg det blir en park med mye, mye forskjellig da. Bare for å starte med nå. Skal vi se om vi klarer å plassere den her. Sikkert det ser noenlunde fint ut. Nå står den midt imellom. Den skal liksom passe her da, men hvis vi snur den litt grann. Jeg må gjøre meg litt sånn, kanskje. Det er ikke sikkert det gjør noe at... eller vent litt. Dette her er faktisk feil. Sånn er den skal være. Sånn skal den være. Og så hvis vi da setter den ned. Det ser ut som jeg kjenner igjen noen av keybinds her for å styre det her. Så det er veldig bra. Vi skal ikke være superpirket. Det skal vi ikke. Men av og til prøver å få litt fint. Jeg kommer til å gjøre litt sånn som jeg har gjort i tidligere parker som jeg har lagd. Også på Planet Zoo, at jeg er sett ut, og så gjør vi litt sånn finjusteringer og litt sånn etter hvert. Så ikke vi bruker sånn forferdelig mye tid, i hvert fall under recording da. Og så kommer jeg til å gjøre litt off-recording og litt sånt, og så kommer jeg til å vise det etter hvert. Det var for planen. Om det her blir en superlang serie eller ikke, det vet jeg ikke, men jeg kommer til å lage et par episoder på det, så gjerne kom med tilbakemeldinger i kommentarfeltet om dere har noe ønske eller tips eller triks. Skal vi si, da har vi fått en entrance, åpnevis vil den fungere fint. Det ser jo egentlig ganske greit ut. Vi har en stein der, kanskje vi skal flytte litt på den. Ok, det var
på M, så det fungerte greit. Vi setter den der forløpig vi. Men det er veldig kult med byen i bakgrunnen her. Vi kan jo zoome ut. Så det var veldig stilig. En kule biome, så jeg tror det blir gøy. Ok, vi må komme i gang. Vi må rett og slett få opp en attraksjon, slik at vi kan begynne å slippe inn folk. Hvis vi trykker her nå, så kan vi se her. Her er hvor mye det vil koste for gjestene å komme inn. Så standard per gjest står nå på 0. Family. 0. Så det må vi sette opp etter hvert. Jeg er usikker på om vi skal ha det gratis i starten. Kanskje, vi må ta litt grann på det, men det er ikke lurt å sette opp så veldig mye i starten når vi ikke har så mye tilby. Vi går på pads. Nå er det jo en standard vei her. Det er vel... Eller kan vi faktisk ikke bruke den? Jeg har bare ikke tenkt å bruke den, altså. Jeg har bare lyst til å få det likt. Ja, vi kan replace her også. Så jeg tenker den her, det er jo liksom litt sånn by det her, ikke sant? Så kanskje vi skal ha samme innover her, så det ser likt ut. Så da trykker på den. Hvis vi kommer seg under her, sånn, sånn. Sånn, da er den likt. Ser ikke det bra ut? Vi sier at det ser greit ut. Så da kan vi liksom bygge videre på det da. Å ja, ok, det mener jeg den skal gå ut der. Av en av merkelig grunn. Har jeg passert hele den her feil da? Er det liksom det som er tingen? Det var litt rart. Nei, det er bare jeg som surrer. Her nede kan vi stille lengde, width og så videre. Så jeg tenker vi bare lager den her litt frem nå. Bare gjør det sikkert for noenlunde bent. Sånn. Hvis den kunne avbryte. Nei, det vil han ikke. Da trykker vi bare her. Ok, da har vi en liten gate som går inn der. Jeg tror jeg vil ha den litt bredere. Kanskje den går litt for langt. Kanskje vi rett og slett skal fjerne her. Så tar vi av den. Ok, du kan select the grid her også. Ok, nydelig. Så det vil si at vi skal kunne lage... Hvis det ikke tar veldig feil. Ja, det kunne vi. Det kunne vi. Så da kommer de på en måte inn her, og så blir det bredt, og da tenker jeg at vi kan for eksempel gå ut her, bort der. Dette er sånn som man kan forandre på etterpå. Det kan være greit å bare ha en liten plan for det, sånn helt i starten. Sånn, da kan vi, de allerede gå bort til to attraksjoner når de kommer inn her. Det er viktig at ikke det er for langt å gå for de også. Og så kan vi fortsette ned. Vi kan på en måte ha en hovedgate her, så vi kan egentlig sette på mer at egentlig hovedgate begynner sånn, og så gå nedover. Sånn, hvis vi da trykker der. Sånn, så vil den gå nedover her. Ja, vi kan gjøre det samme her. Hvis ikke det kommer til å se så veldig fint ut, men greit. Ok, da ser det sånn ut. Jeg fikk ikke helt til å deselekte det. Jeg må som sagt, det er ikke alt som er helt. Jeg skal gå gjennom keybinding så litt sånn mer senere. Ok, da har vi i hvert fall en begynnergate her. Så jeg tenker vi må ha noe, vi må sette opp noe her. Jeg vet ikke helt hva det skal være. Vi har veldig begrenset med penger. Så hvis vi går på rides for eksempel, så kan det hende vi kan finne noe kult som vi kan begynne med. Som vi har råd til. Skal se, nå så dere at vi brukte alle ned en del penger på vei der, sant? Så det er viktig at vi får åpne fort. Skal vi se, den koster for mye. Steikolla? Hva er det for noe? Den så faktisk litt kul ut da. Den så faktisk litt kul ut. Vi skal rett og slett også plassere den ut, og så skal vi se på hvordan den fungerer. Hvis jeg setter den
Hvis jeg satte den her nå, så kan vi velge inngang, og inngangen må jo være her. Det nå, nå blir det litt sånn testing her, og se hvordan det her kommer til å se ut i forhold til veien da. Så det kan være at vi må endre på det. Utgangen kan jo for eksempel være her. Så skal vi connecte. Da kan vi connecte den der. Ja, så hadde det kanskje vært bedre å hatt den liksom hatt ut en som gikk her også, ikke sant? Ok. Vi kan velge farge her. Vi kan til og med endre farge på denne operatoren. Det jeg tenkte vi skal gjøre nå, skal vi se. Noe som er, det som er litt med det spillet her da, er at det er på en måte ikke bare sett ut det her. Ja, de kommer til å få det gøy når de kjører de forskjellige, men det er liksom dekorering. Man ser her det som går på scenery rating. Så det går at vi må rett og slett dekorere, sette ut litt andre ting her, få det til å prøve å se litt fint og kult ut. Da vil de like attraksjonene mye bedre, og forhåpentligvis legge igjen mye mer penger. Vi kan også sette et eget navn på den her. Det skal ikke jeg gjøre akkurat nå, for jeg vet ikke hva den skal kalles. Ticketprisen står på $6. Det er mulig det er for litt høyt, men vi skal prøve. Skal se, how full must the ride be before it can start? Ok, så hvor mange skal gå inn her før den kan starte? Nå står den på 1-2. Det er sikkert noe man kan stille litt opp etter hvert som det kommer flere folk inn i parken. Det er ventetid, og så videre. Så det er en del å rett og slett sette seg inn i her på hver attraksjon. Jeg har litt lyst til å kjøre en test, bare for å se hvordan det blir. Vi kan ta oss og pleie, og se om det kommer noen inn. Det er ikke sikkert de blir så veldig glad, men vi prøver. Og se om de kjører en test da nå. Der begynner han. Det var kul musikk da. Åja, de går rundt sånn, ja. Er det en hjerne som er inne der? Grønn hjerne? Ok, så kult. Det er også stille. Kan vi på en måte sitte i setet hvordan det blir? Oi, blir svimmel allerede. Ok, så kult. Det er veldig kult at du kan gjøre det. Du kan se liksom hvordan gjestene ser det. Og når det sitter folk i, så kan man også trykke på den, og så ser man det. Jeg tenker vi stopper testen. Oi, de går, nei! De må ikke gå igjen. Vi tar så åpne den. De må jo prøve den første attraksjonen her. Der kommer de. Nå vil de tilbake igjen. Nå skal vi se om de her skal prøve den her. Det er det vi skal finne ut. Å, det er så kult. Jeg digger det spillet her. Ok. Ok, jeg håper hun er gammel nok til den der. Nå er jo de tre stykker, så forhåpentligvis må ikke de vente så veldig lenge her. Så her kan man se på reputation og forskjellige ting. Sånn, denne er new. Oi, de var klare. Veldig lite penger igjen. Ok, det kommer flere. Oi, den var populær den her. Det renner jo inn med folk her. Den var veldig populær. Jeg vil bare se at den starter nå. Se at det er trygt for de det her. Ok, det ser ut som den gjør seg klar. Skal se, ride ticket price affects how long quest would you get to queue. A low ride price will result in longer queues. Ja, riktig. Her kan vi se hvor mye vi har tjent på den. Hvor mange som har besøkt den totalt. Månedlige gjester. Der begynner han. Så kult. Ok, trykk på han. Hvis vi går ned på ride kamera.
Oda kommer til å daue på hele turen. Eller hun kommer til å miste brillene sine i hvert fall. Ok, det ser ut som de har det gøy. Oi. Ok, da lar vi den kjøre litt grann her. Det kommer flere. Jeg tenker det at vi tar oss og stopper parken litt. Vi tar oss og stopper litt her, folkens. Fordi vi er nødt til å gjøre et par ting. Det er mye vi må gjøre. Jeg er litt redd det her skal begynne å spy nå. Så vi skal ta oss ut noen søppelbøtter litt sånn. Men jeg tenker det kan være litt lurt å ha litt butikker sånt, i staten her. Folk kommer kanskje inn. Kanskje de vil ha mat med en gang de kommer. Folk er sultne, vet du. Så hvis vi går på shops her. Og så går vi på food shops. Bare se hva de koster. Fairytale Village Food kiosk. Ok. Vi får prøve å holde det litt sånn fairytale her da, til å starte litt sånn eventyr. Nå var det her kanskje litt utenom tema på eventyr, men neida. Det fungerer fint det. Bare for å oppsikre at vi kan få inn lite grann penger. Hvis vi går på filter, er jeg litt usikker på om vi kan. Den der var jo veldig billig da. Det er ikke mye vi har råd til her, så vi er avhengig av å tjene penger ganske kjapt. Jeg tror vi bare pleier den. Forhåpentligvis begynner vi å få inn litt penger. Jeg vet ikke om dette blir fint hvis vi hadde satt en her. Helt i inngang, liksom. Sånn, så med en gang de kommer inn, så kan de kjøpe mat. Da er han klar. Hva er priserne her, egentlig? Chief beef. Burger. 12,8. Ok. Det er ikke helt sikkert. Ja. Vi må sikkert lage et sånt her kvilerom til det. Oi, se. Nå renner det på. Nå renner det på med folk. Oi, alle. Det kommer til å bli fullt på den her. Det kommer til å bli kø. Er det ingen som vil kjøpe mat? Oi, jo, det er de kjøper mat. Den er helt spikkfull den her nå. Nei, det er faktisk ledige plasser. Men det jeg lurer på. Ok, det er noen som synes det var litt for intens, men de fleste liker den forløpig. Det synes jeg de liker scenery, og det er nok, den her står såpass nærmt nå, at de ser litt det her, og nå fikk vi den her. Den der skulle vi kanskje bare snudde, kanskje det var bedre å snudde den mot der, jeg vet ikke. Jeg følte kanskje ikke det var så fint å ha den akkurat der. Det får vi til å se på. Ok, det ble veldig lang kø her nå. Nå blir de sikkert sur på grunn av køen. Vi har ikke tjent noe som helst på den. Jeg lurer på om det er sånn at de betaler når de går ut. Jo, vi har faktisk tjent på. Det var gått til minus. Ok, nå er den ferdig. Nå er de ferdige. Så neste her nå, så bør de jo fylle den veldig fort opp. Vi må egentlig bare la parken gå her nå, fordi at vi er nødt til å ha inn penger. Hvis ikke, så får ikke vi bygge noe nytt. Vi kan se. Vi kan ta oss og se. Hvis vi går inn på Coaster, så er det ikke vits å se på. Det er berg- og dalbanen, sånn. Det er dyrt, så det er ikke vits å se på det enda. Sånn som den her, Boomboat, for eksempel, koster 4978. Jeg vil bare si det, det som dere ser her, man kan få mye, mye, mye mer i parken, eller kun det som er her. Men sånn, man har interactive rides, vanskelige, power ride, transport ride. Du har sinnssykt mye du kan gjøre i det spillet her. Men det man kan gjøre, man kan begynne med research, og så vil man unlocke nye ting. Og attraksjoner og ting å lage. Jeg vil bare se, er det noe vi har? Nei, de her også var dyr.
Hvis vi går på, det er liksom de rides her som er, den billigere typen da. Så sier det sånn. Så vi har faktisk ikke råd til noe som helst da. Vi er nødt til å tjene litt penger. Det jeg tenkte vi skulle gå på, vi skulle gå inn her, og så skal vi se på ikke stuff, gift shop, drink shops, recent blueprints, det man kan lage seg i blueprints, toalett, hotell, kan vi tydeligvis få, det har ikke vi lært. Små attraksjoner, informasjon. Her er da custom, som det heter. Da kan man på en måte bygge de akkurat sånn som man måtte ønske. Jeg kommer sikkert til å gjøre det på noen ting. Vi bare player litt. Jeg vil bare se om vi faktisk tjener noen penger her. Vi skal nettopp gå inn på scenery her. Nature, special effect, display, screens, audio, cameras, art. Ok, nå slipper de inn hele greia her. Jeg håper de fyller den opp. Det må sjekke at vi har de riktige innstillingene. Ja, nå blir den. Ok, de fyller den ikke helt opp. Det er sikkert fordi at da må vi gå inn her. Det var det vi så på i sted. Skal bare se om jeg finner den. Og de vil ikke stå i kø så lenge, nei. Men da er det jo bedre at vi bare... Jeg synes at de har det veldig gøy. Vi kjører full load. Vi kjører full load på den. Det er jo treit at det står så mange i kø, og så setter de bare noen inn. Det kan vi ikke, det går ikke. Han får det travlt, den stakkaren i burgeren. Så er det noen stikker folk. Men vi tjener penger. Pengene går oppover. Så det er veldig positivt. Jeg skal prioritere. Skal vi se, track ride, shop and facilities. Har vi ingen minibanker? Jeg tror kanskje vi skal ta og så kjøpe research allerede. Jeg vet ikke hva det koster. Jo, det koster ganske mye. Vi er nødt til å vente med det. Vi er nødt til å vente med det. Vi kan ikke sette det opp ennå. Vi har råd til én staff building. Ser det ut som. Og så har vi råd til... Ja, det her også er en ting. Det her også er litt sånn samme som for dere som har spilt det her før, eller spilt Planet Zoo, det er med staff management. Man må rett og slett ansette folk i parken. Jeg lurer på om jeg skal bare ansette en mekaniker med en gang. For det kommer vi til å trenge veldig. Når de her blir ødelagt. Vi begynner med å ansette en mekaniker. Så får han gå rundt og passe litt på. Og så tror jeg, det kommer veldig mye folk inn her nå, men det er sikkert fordi det er gratis. Jeg tror vi må sette opp billettprisene. De kan ikke komme helt gratis inn her. Nå får de tross alt kjørt den her, og de får kjøpt seg burger, så det synes jeg ikke bør være gratis. Standardpris, vi begynner på 3, og setter vi den litt billigere. Familie. Per child. Så nå kommer sikkert alle til å stikke. Ingen sikkert betaler. Hvis vi går inn her nå, så kan vi velge price low. Det som er litt kult, vi kan gå på nature her. Så skal det gå an å velge tema, brand, pizza pen, du. Ja, scenery tema. Hvis vi velger da fairytale, så må vi ha litt sånn fairytale her. Vi kan for eksempel sette ut en
Kommer ikke denne til å passe så veldig godt i den coasteren vår, men greit nok. Så har vi sett en sånn her. Så ikke det litt kult ut? Kanskje ikke. Men vi prøver. Skal se. Plantes. Det er bare for å ha noe her til å starte med, liksom. Skal se. Toolkits. Å, se hvor mye kult man kan lage her, da. Det er jo helt vilt. Se hva som ligger på building her. Det er kommet så mye nytt siden jeg var inne på det her sist, at det er helt krise. Hvis vi går på all blueprints her nå, så skal jeg bare søke. For eksempel... Hva er det det heter da? Og kanskje ikke vi har lært den her. Jeg tenkte på en minibank her da. Var ikke den kul, den? Det er faktisk et toalett. Jeg vet ikke om jeg skal ha det med inngangen. Eller ikke. Eller om vi faktisk skal kjøpe den først. Ja, vi går i pluss altså. Det er veldig positivt. Jeg hadde ikke trodd vi skulle gjøre det så kjapt og begynne å komme i pluss. Skal se, ATMs har vi ingenting av. Vi må rett og slett researche det. Det er det som er. Vi må rett og slett researche det for nok. Man kan også ta lån i spillet, men det er ikke alltid det er så lurt. For å si det sånn. Nå fyller den helt opp, I guess. Ok, vi kunne ikke se noe innenfor. Jeg skal se om du var fornøyd. Skal se. Ja, det er for mye kø på den der, rett og slett. Det er det som gjør at de er sur. Så det er litt dumt at det er mye kø på den, men vi får ikke gjort så mye med det. Skal se, nå var vi på entrance her. Skal se hvis vi går på... Staff management. Vi er bare nødt til å ha noe til staffer. Så bare lurer på om man skal sette opp en sånn til de i inngangen her, rett og slett. Eller om det er litt stygt. Kanskje vi skal ha den lenger baki her. Jeg er faktisk usikker på om vi kan lage. Skal vi se, vi går på terrain. Pats, mente jeg. Man har ikke egne veier her til Step. Det hadde man jo da i det andre spillet som heter Planet Zoo, så hadde man egne roads til Step. Det har man ikke her, tilvis. Det er ikke sikkert det er så nøye her å få det vekk fra det andre. Det var helt ærlig. Men uansett, eventyrparken er åpen. Vi har fått vår første attraksjon. Vi har fått opp en burgershop her. Folk er på vei inn. Noen er på vei ut. Og vi tjener lite grann penger. Så hvis vi bare får opp en attraksjon til, så tror jeg det blir bra. Så jeg tenker vi tar oss og avslutter den første episoden her, vi skal lage den bygningen, så skal jeg ta oss og gjøre litt sånn små ting her nå, og bare sette meg enda mer litt inn i hva som er her, og hva vi bør prioritere og sånt. Og så skal vi prøve oss videre i neste episode da. Så jeg vil bare egentlig si tusen takk for at du så på. Gjerne trykk en like på videoen hvis du vil se mer Planet Coaster. Gjerne abonner på kanalen hvis du er helt ny og ønsker å motta varsel når det kommer nye videoer. Ha det bra.